Hei alle sammen, velkommen til en ny video her på denne YouTube-kanalen. Radio kommer jeg likevel til å spille Michael Jackson-sanger, og det er en gledelig nyhet for meg, for egentlig så skulle de vente i to uker fra 8. mars med å spille Michael Jackson-sanger på grunn av en dokumentar om Michael Jackson. Som heter Leaving Neverland. Jeg har ikke sett dokumentaren. Men jeg har sett traileren til dokumentaren, og sånn som jeg har forstått dokumentaren, så handler dokumentaren om at det er om, altså om Michael Jackson da, og at det er to menn da, som de er nå, som forteller at da de var 7 og 10 år gamle, så misbrukte Michael Jackson dem. Men hvorfor lage en sånn dokumentar? Hvorfor ikke lage en dokumentar om musikkarrieren til Michael Jackson? Hvorfor ikke lage en sånn dokumentar i stedet? Jeg er blodfan av Michael Jackson, og jeg og jeg tror ikke han er skyldig i overgrepene, og han ble aldri dømt. Jeg kan ikke bestemme hva dere som ser denne videoen skal mene, men jeg kan bare si det jeg mener. Eller altså, jeg kom på det, at dere kan jo skrive i kommentarfeltet under videoen, det som dere mener, men det jeg mener å si da, dere kan det, men at, ikke sant, det er jo jeg som prater, og jeg kan bare si det jeg mener når jeg lager videoen. Men i alle fall så kommer de til å spille Michael Jackson-sanger på radio allikevel. Yes, så det er helt toppers. Det er helt topp.
Det en veldig gledelig nyhet for meg, som en av de som blodfan av Michael Jackson. Jeg en av blodfansen. Så det, fordi han har mange fans. Så det... Takk til dere som ser denne videoen. Ha en fin dag videre. Vi snakkes. Ha det.